svarten rauen dreg i spann. Heile grenna står og ser på dette under. Og han lar han sitt og taumar og sitt karslig alt han kan. Det godt å kunne nyte slike stunder. Og han Johan som husmann, han springer rundt med riva si. Og litt hjelpe til å rake grass ifrå. Og for han så var hun saktens vel, så har ei slik ei ri. Som å gå der seikt og trutt og slå med jo. Slåmaskinen ei sunder, karar jenter står og ser. Medan sveisen ligger skumdottar på hesten. Snart heile engarslegen, da fikk Ola Knut og Fe. Og hos sine mor og Marit gjære resten. Johan, du står og betrakter det vidundre. Ja, jeg gjør det. Ja, det er grusom svær slåmaskine jeg har fått med nå. Aldri har slåtten gått så fort unna som i år. Hadde vi ikke hatt denne her, så tror jeg vi hadde, da hadde vi hørt på med engslåtten ennå. Ja, vi hadde vel det, men det var noe trivelig med denne Johan her. Men nå er det bare myra og altså, skrattlåten igjen. Det greier ikke denne karen der. Nei, han gjør ikke det, kanskje. Men du, jeg har sendt bo på Nils og Tore. De skal hjelpe til med det. Ja. Det er ikke så mye. Det blir ikke så mye ut av det, og jeg tror det kommer til å gå ganske fort. Så det skal nok ikke stå lenge på. Ja, da. Nei, det er noe fint å ha fôret når magen blir for langt etter kalvinga, vet du. Og så er det skrekkelig fint til sauen. Du kan ha rett i det, ja. Du kan vel ta og hjelpe til med den jordplassen, ja, du er jo, Johan. Jeg skal ta og slippe på en jord for deg, så kan du... Men først så kan du ta og jamme til det siste høylast i leveren. Ja. Det er mye å gjøre, om å gjøre stane jamme, ja. Ja. Mm. Det kan jeg gjøre. Tate karane står og står ute på stabbursella. Sitter en korkal når sola glas. Mullar og mullar, men får ikke svar. Ser opp mot ei trappe fjella. Slåmaskinen han sviv og sviv. Rak jensene driv og driv. Han sinnade staven bankar. Korkallen muller, han reiser seg. Går over tone med tunge steg. Tru hva han har for tankar. Slå maskinen
men han går og går. Tid og time ved ingen råd. Alt dette med nye såra. Kårkallen teier, men sukker tung. Skjønner så lite av de som er ung. Drømmer om gamle våra. Jeg så ei jente som mjuk og mjå. Små faulen sang når han ho fikk sjå. Og aldri såg jeg at blomar blømde så fint som når ho på vollen gå. Jeg såg ei jente så ven og varm. Jeg kjente hjerteslag i min varm. Hver gang jeg såg at ho tok i riva, je veg var høystrå i hennar arm. Jeg så ei jente så glad og god. Det let som lerke sang når ho lo. Hver gang jeg høyrde ho tok i døra, je veg var dørstokken der ho sto. Jeg såg ei jente med sorg i sinn. Då rann det tårer på hennar kinn. Je veg var glea som gråten stogga. Je det var eg som fikk slette inn. Je veg var glea som gråten stogga. Je det var eg som fikk slette inn. Han synger, han er det ikke? Har du hørt det da, Vita før? Nei, det må være en av diktatøren. Og den jenta han synger om, det er vel Marit, det tenker jeg. Han kaller det bare Svarsøy. Ola er bare en husvaskutt. Og Marit, hun tar skadet på, så vidt det veit bli kjæring på Vrolta. Du må aldri tro en ferdbord gir seg på det. Og så langt mindre Ling Vrolta. Det skal vist ha blitt så gørfint, da vi der i det siste. Ja, ja, det lever i storkoder. Men, ja, det kan da hende at sånne stormannsgriller vil straffe seg. Ikke vet jeg, men det skulle ikke forundre meg om det gikk gærlig. Tidlig er blitt trommere, vet du. Ja, det er faktisk. Ja. Nei, men ta bort av oss på byråkning. Ja, la oss det da. Tror du det var Marit Ola på noen måte? Da har vi merket at Ola er glad i Marit. Ja, det er det. Jeg tror det er glad i Ola var. Ja. Jeg måtte si til far min. Ja. Jeg har også snakket mye om bryllup. Men Marit og Stian nå. Takker så. Ja, det sier jeg da rett ut. Det er treboken. Nei, det er rett og galt at du ikke skal få velge til sin egen mann en gang. Han sier han er jo dum i huet, han er. Tror du ikke enda det kommer ihåg? Ja, men da tror jeg vi må legge en plan. Det kan hende at du kommer på Ola bare sammen i sted. Han Stianne låg av Stianne skjeiv. Stianne som er onkelær sleiv. På gammal er vi han Stian. Han Stianne gar gud veitur og vis.
Han er som ei bjørk med hengende kvist. Og gammel er han Stian. Og Marit er 20 Stian er før. Og stutt halt og hengslu trygg skeiv og tør. Og gammel er han Stian. Det var jammen fin, Kåri! Hørs, du jammen meg ruga der, du! Gunnar! Hva er denne gutteslampen henne, tror du? Gunnar! Du må komme og dra av slittstein. Hva har du gjort av deg å lese i boka igjen nå midt på flankedagen? Prestegriller har du. Jeg må gå og havre til hestene. Nå, så dra slipstein. Skal slipe en jåt til... Skal slipe en jåt til Johan? Bare en jåt. Ja. Dra nå skikkelig da, gutt. Fort er det? Ja, og så jammer vi. Helskått han skutteslapp. På tak i Kari. Kari? Ja? Ja, Halvor har skjert seg. Ja, det var når vi fikk det så, så ille. Ja, setter han i da. Kan du ikke sitte stille da? Du får gå på loven du og gi havre og hjelpe Johan. Jeg tror du får dra slipstein på meg. Den har gutteplant, men han kan ikke dra skikkelig, ser du. Hva er det her for? Jeg får slipa denne jorden, se. Du er den likeste som er, du. Hva er det du har gått? Du kommer på Anne til å dra, vet du. Anne? Hun er for tung, ser du. Dessuten er hun så veldig opptatt av dette med dette teppet til misjon. Sjømannsmisjon i Drangdal. Vi som har bare et par små båter. En lite sjømenn jeg har noen der. Nei, du er jenta di, du. Jaså, hva sier det? Ja. Blir det bryllup i år, da? Bryllup? Hva mener du om Marit skal gifte seg for? Ja, og Marit, ja, hun skal ha han Stian på Bråstad, hun. Stakkars ho. Hva mener du i? Ja, det sier jeg rett ut. Det er treboken. Han er vel ingenting av her i senga. Nei. Marit skal ha deg noe ordentlig glad, jo. Ola vil ha passe akkurat for ho. Ola? Hva kan han få i kjæring med deg? Husmann er husmann, og husmann blir han om han er aldri så flink. Jeg har da vel beviser opp på at husveiene her i bygd arena ikke kommer til lenger. Ja, kan man bare ha seg nødt til å sette av oss, for eksempel. Det var ikke bedre for en storboende med hjelp til oppholde rørene. Nei, og du har da ikke god på det for å selge klein til husveiene dine, du, Halvor. Høvel, jeg har bestandig hørt at du er klok, mamma. Ja, du har kanskje rett i det at det er flere bønder som lever litt for stort på det. Hjelp på Grånstad, ser du? Nei, det er bare noe jeg har hørt. Er ikke denne Johan i kvart nå? Ja, han er jo det. Thank you.
tungt det, Åse. Tusen, hur du är kedd vi vill få rundre eller som dig? Ja men hvis man og far din säger att jag får lov då och det han säger det må du lyste. Hör du inte det till mig? Ja. Du er deg selv lik. Fri som faul, ikke kompa dukker fri. Hvis det var en fattig husmann som deg, stua full av unger. Da gjorde rett og rett Amerika slik som mange andre har gjort. Men nå har kommunen kjøpt hølte til fattigård, så nå tenker jeg det der jeg har der. Du tenk å gjøre som en selv vil. Det må bli absolutt liv i fremtiden. Ja, men du vet det, Tore. Har du ei kjæring i stua, så har du ei i senga. Og har du ei i senga, ja, så blir det små i stua. Og det ikke rå med noe av meg, vet du. Nei, nå får vi få oss en matbett, ikke jeg? Tror du ikke det? Jeg kjenner ikke gårdskjultene. Du, Åse, om han sa ja da? Ja, feirer han det så. Men for dum er han ikke. Hvor mange unger har du da, Tore? Hæ? Mange unger har du fått da? Mange unger har du? Jeg tror det er 8, ikke? Å, nei, men. Men det første visste ikke med tvillinger om. En unge er helt riktig. Jeg må forstå det. Jeg tror dette her har du misforstått. Du må ikke gå der og innbilde deg at du skal være alene om å formere verden, vel? God dag, Knut. Hvordan står det til? Åja, det ikke så verst, vet du. Det dette her veien, det. Åja, det var det du ødela i tømmedriften der? Ja. Det er jo snart 20 år siden nå. Ja, det er vel det. Ja, det kunne ha gått mye verre. Det hadde så gærne en hest på den tiden, ser du. Det var med kasinga inn i skauen her. Ja vel. Ja, du har fått oppleve mye, Knut. Åja, ikke fritt. Men disse nymotens greiene her, det liker jeg ikke. Se på dette her. Ja, men du er verden som ikke lettere er blitt i bygda, etter at du har stekt veiene. Og så dammene da, ved Lundreie og Helg. Å ja, det er nok ikke alle som er like glad for det. Jeg husker da dammen røk på Haug. Da hadde Knut Etterstad og alle de andre bønderne rundt jord hatt stor fest. Og hadde ikke vært for disse veiene, det er de som har tatt velstanden. Her i bygda. Åh, men det står nå hvis det ikke er klein til her på gården. Nei, det er jo ikke så aller verst her. Ja. Det var da mange tunge bører å bære før. Åja, men så ba egden da den bar og. Ja. Nei, du skulle ha snakket med Halvor om denne byttegangen oppe i skaven her. Og du har vel litt grei for det du er, kanskje? Ja. Kunne du kanskje forklare meg litt før jeg snakket med han? Det er den byttegangen går, og den svarte er langt oppe i en badøre der, og så går de i rett linje borti der. Men så er det da et støkk oppi der, du kan tenke deg at her går det rett ned, og så går de i en sløyfe der sånn. Og det her er uenighet, så er det jo om den støkket der sånn. Og jeg tror jo det at det kan gå ned og så rett ned dit, så du kommer igjen over her og sånn igjen. Ja vel. Det er jo tur. Ja, det er jo tur. Skal vi kjenne godt, er det? Ja, det er jo tur. Det er jo tur. Det er jo tur.
Anne. Vi må vel belage oss på bryllup ut på høsten. Passer det så med det da? Marit er ikke så gammel ennå. Nei, men da sier han vi visst ikke vet lenger. Jeg tror det er noe tregelig her, at han sier han er så gammel. Ja, men han har en svær gård, vet du, og da på den måten så sånn med gårde til begge døtterne våre. Ja. Det er noe så det, men... Ja, det er det, vet du. Det må liksom tenke på... God dag. God dag. Ingen maten. Jeg så Tor Kaj ut og går. For en som står på nå, da, sier til at du får sitte. Vær så god. Takk. La meg ikke forstyrre maten vår, da. Nei, jeg tenkte det var lett å treffe deg på denne tida, og da skulle hit om, eller skulle denne veien likevel skulle hit om? Ja, det passer bra det hvis det er slik du vil treffe meg. Jeg er forresten akkurat ferie med maten, og det nytter jeg vel litt av bilensmann på kaldgraut og surmjakk. Jeg er bonde, jeg som deg, så det står ikke på det. Men det var et par ting jeg skulle snakke med deg om. Ja. Det var forresten ordføreren Nils Brøsse som ba meg legge det frem med deg. Ja vel. Det gjaldt det med å få til tømmerfløysing fra Tokke og Likhus til sjøen. Ja. Da så var det denne bittegangen oppe i skogen her. Og ja, det ville ha vært fint å få deg en orden på den, du skjønner. Jeg hadde akkurat tenkt jeg skulle hugge i det området nå i høst. Det står veldig mye fint tømmer der, og... Så det ville ha vært veldig fint. Men dersom jeg får med oss... Per og Stian, så skulle vi vel komme så langt at vi kunne få en grei på den der byttegangen der. For meg så kan vi godt gå med det samme. Ja, det er også gjerne det. Sånn. Du skjønner det at jeg er omtrent ferdig med slott. Nå har jeg bare litt grann med nye slott igjen ut på her. Og jeg har folk nok. Så det skal gå. Men du, da må jeg ha tak i støvlene mine. Hva var det når jeg setter deg hen da? Ja, den står på loven. Gunnar! Hvor er da denne gutterslampen henne, tror jeg? Gunnar! Er det noen jeg kan hjelpe deg med, Halvor? Nei, du, jeg skulle ha tak i noen støvler på loven. Har du sett noe til Gunnar? Nei, ikke akkurat nå, men de støvlene kan du også hente for deg. Ja, ja. Det er godt gjort, ser du. Ja, vel. Ja, ja. Nå har jeg fått lov til å ta deg om begge to, da tar deg om. Da hei, sånn. Hei, sånn. Vil du ikke høre? Halvor! Ja? Skal jeg ta begge to? Ja, hvis du ønsker du vel det. Det er så snart, da. Du hørte hva han sa, Wolfi? Helvete! Helvete! Pia! Er det jeg, Ola? Jeg går på vann og drukner meg! Jeg vil ikke høre det! Fy skam, det ikke snakk slik, Marit! Det må da finne seg råd! Kari, det må finne seg råd! Du må hjelpe oss, Kari. Hva er det som tror på deg? Du er den eneste som kan hjelpe oss med dette. Hallo, du må finne på noe. Det er Marit som skal avgåren, er det ikke sant? Ja, og da trenger du en drivet flink kar. Og jeg vet ingen blir en flinkere og stautere kar. Gå inn at du hjelper Stina, du, Mari. Jeg skammer meg på folk. Har du ganske andre som andre vet deg? Hvor er det? Ja, men ikke altså... Er du litt stoppet det? Ja! Det kan hende, kan bli hele myra da? Ja! Vent! Hjelp! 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 Hjelp!
Det er en annen fase nå, du, at det ikke blir med deg som med Stina. Ja, hva er det da? Ja, ja, nå skal du få høre. Ja, det er hyggelig. Skal du høre? Stina tok kjøreka møk ut og stygg. Hun skrev så verenna løt stå. Så krøkte hun nakke på armer og rygg. For møka slett moka stifrå. Hun strødde med sagflis og soltørket håret. Så båsen til dagros ble fin. Så tørka hun neven på striforklet sitt. Og tok på et nytt ut av lin. Stina var fjøsjente morgen og kveld. Hun satt på en fjøskrakk og sång. Gud veit og hun tenkte, men under sin fjell. Hun hadde ingen gutt nok en gang. Og slik blei hun Stina, du skjønner det nok. Med tida ei nonne i sinn. Hvor trega kan hende at kroken stod på, så stallgutten ikke kom inn. Det er ingen andre enn Stina som veit om kroken stod på hver en natt. Kan hende hun lå det så brinnende høyt og ønska at gutten kom att. Men han gikk og stura og tenkte med seg. Nei, jeg skal da visst ikke fri. Om hun er for god for en stallkar som jeg, kan hun stå der med fjøsreka si. Det var Olav som, det er Olav som har sunget den altså. Det er liksom en dikt da. Ja, så... Jo, var ikke det dit? Ja, da, men både du og Ola gikk. Jeg er jo alt for unge til å vite hvordan jeg er der. Ser du det? Ja, det kommer litt godt til det, sånn som denne viser her. Ja, la meg høre. Om du kommer og trappa døra igjen, du trenger ikke snu, ta klinka ned du, her er ikke krok på en natt. Du, det er utan deg, fa, det er utan deg, her er ikke krok på en natt. Om du kommer til døra, kroken er laus, ta klinka ned, så får du se. Senga ligger ei taus, se det utan deg, fa det utan deg, senga der ligger ei taus. Om du kommer til senga, puta er varm, du trenger ikke snu, nei kom bare du, og legg deg ned på min arm. Se det utan deg, fa det utan deg, og legg deg ned på min arm. Om du kommer på armen og tester rett, du trenger ikke gå, nei, bare slå, og legg deg inn til min kest. Se det utan deg, fa det utan deg, og legg deg inn til min kest. Om du kjenner med handa, kjolen er laus, så bare smeik, det gir deg kvei. Jeg lå slik alene og fraus. Se det utan deg, fa det utan deg, jeg lå slik alene og fraus. Å, nei, Kari. Den må vi ta en leik på. Ja, men da må vi ha med de andre. Ja, ja. Åse, Mari. Johan. Olav. Ja. Kom, så skal vi ta en leik. Tore, vil du bli med? Ja, ja. Vi tar den turen til Drangedal. Kullen ifra Drangedal. Hva sa den da? Var det du, ja var det deg, som koka kaffen for meg? Var det deg, ja var det deg, som koka kaffen for meg? Du skjente knuten, både kaffen og gruten. Var det deg, ja var det deg, som koka kaffen for meg? Var det deg, ja var det deg, som koka grauten for meg? Ja, var det deg, ja, var det deg, som koka grauten for meg. Du åt og du gapa, i drita du skrapa. Var det deg, ja, var det deg, som koka grauten for meg. Var det deg, ja, var det deg, som sydde frakken for meg. Var det deg, ja, var det deg, som sydde frakken for meg.
Du tar opp den biten, så frakken blei for liten. Var det det, ja var det det, sydde frakken for meg. Var det deg som lå i løa med meg? Var det deg, eller var det deg som lå i løa med meg? Du laula og du ga deg, og det ville du bare. Var det deg, eller var det deg som lå i løa med meg? Kom til meg, jeg kom til meg på lørdagskvelden. Kom til meg, jeg kom til meg på lørdagskvelden. Då ska du få gissa frappar, då ska du få taka papper. Du må bli flura och man sömmer med. Oj! Vad har du? Vad var det då igen då? Hur du inte kommer att få den här slottet där jag fick skicka till dig? Slottet och jag vet inte om grejer! Ja, men ska du ändå ta den här då? Det är gjort för en god timme det visst med bara hänger i och jobb med biter. Ja. Yes, det ska vi lägga. Tore, öppna den där golfbäs. Johan, ja. Ställ i stan Johan din. Olav, blir du med? Ja, ja. Gunnar! Gunnar! Ja. Bring in på köksen till gamla och säg att ikväll blir det slottefest på Tone. Och efterpå kan du kika stå och hämta spelmannen. Ja, det är fint. Du får ju det nu, jag kan få vara rätt. Det rättar sig och ser ut så som jag kan ta en orden på. Och detta här, både flöjtinga och ensamma. Ja, det må väl tro att det ska gå grejt. Ja, vi snackade om de herrestyr här och herrarna. För lite sedan. Ja, riktigt. Nej, och när det gäller denna saken och beskriven här så med byttegången så då menar jag det skulle vara en grej sak. Ja, Fartin, han er nå den eldste her, og han visste godt om den reisa. Du hadde fin tømmer oppe i skogen. Å ja. Penger har du vel i banken her? Nå, ja. Ja, men nå står det bare igjen å finne godt gifte til eldste dotter din, Mari. Å ja, ja, hun skal giftes til høsten nå. Og hvem er sånn heldig? Halvor! Halvor! Ja. Ja. Ja, det var godt jeg traff deg. Du, trodde du kunne fått deg slottefest i kveld så gikk ned. Vi blir i ferie med en lyra da, vet du. Og det rekker med bare slitt i dag, vel? Å, jau da. Det går så bra. Nå som har ordet med oss, flinkere slottegar finnes ikke. Det går så veldig. Ja, jeg har hørt du har en flink dreng i Ola. Leven ditt i folket han har. Ja, hvilken du skulle ha brukt for, så tenkte jeg å spørre om han kunne komme hjem til meg på Båsbrakk. Ja, hvis Myra blir slått ferie, så må vel følge skikken og ha en sånn fest. Jeg visste du var grei, Halvor. Nei, jeg må videre. Du skal ta en tur til Brål Støve i dag. Ja, så skal du til Brål Støve, og skal lense han ditt høyre med tørføre. Sitter i Ylvid, eller? Ja. Det er så fint. Nå, det er ikke bestand jeg kan se på skinnen med pappa Lynne hunden her. Du skal føre frem meg god tid om denne byttegangen. Farvel. Farvel. Du, og menta med det, tror jeg. Jeg får vel en slottedans med deg, Kari? Kan jeg ikke akkurat tenke til ut om det? Du, Anne! Ja. Anne! Hva er det nå igjen da? Da blir det ferie med Myreslåtten i dag, og da må han vel følge skikken. Ja, men vet du om det, du? Rømmer deg i gryta for lenge siden, men.
Det var vel øl i kjelleren? Det må da vel du være det likeste til å svare på. Det da du som brygger, jeg har ikke ensa det. Nei, jeg bare tenkte... Ja, du tenkte du liksom. Men du vet, hverken jeg, jentene eller Ola drikker av ølet ditt. Det vet du da så inderlig godt. Nei, hun har jo stort sett veldig godt arbeid her på våren. Hun Elisabeth Edland, var det ikke så hun hette? Nei, da var det ingen som har drukket seg rike. Og litt øl har hun ikke mot da. Vi er heldige med så meget folk samlet. Skulle det være en liten handelsaske? Jeg selger ringer til vakre jenter. Jeg selger nåler og perlebånd. Og silketørkler og lekkere bluser. Og her ser du omkring din hånd. Hvor du er vakker, hvor du er deilig. Tenk at jeg kom du, det var beleilig. Tenk at jeg kom du og deg fikk due. Den aller skjønneste jeg har sett. Du snakker? Ja. Men se, tror jeg har mer i kofferten. Mye mer her. Og jeg har duker. Moderne tepper. Ja, bare ta og se på dem. Og her gardiner til fruen. Fruen? Hva? Se disse skjønne og ekte blonder. Det synes jeg også fruen burde ha. Og en engelsk vase der inne i stuen, og nesten gratis jeg selger fruen. Tenk at jeg kom du og deg fikk skue, den aller vakreste jeg har sett. Ja, bare se hva jeg har, bare kikk. Så. Se denne koppen av hollandsk merke. Et helt servise, det kan dere få. Ja, og jeg har maling for tak og vegger. De er moderne i byen nå. De maler hvitt, og de maler blått. Dere skulle sett, mine damer, hvor de er flott. Ja, tenk at jeg kom du så dere fikk kjøpe alt dette fineste dere har sett.
dyre saker. Ja, men, kan vi se da. Kan vi se, jeg har en lekker liten ting her. Et øyeblikk. Bare ta en titt. Bare kikk, mine damer. Kan du få kjøpt den her? Den kan du få kjøpt. La meg se hjemme. Jeg må ha den glede å prøve den. Det skal vi se. Titte som støpt. Kanskje akkurat på frøen. Hva skal du ha for den da? 75 øre må jeg ha for den. Ja. Takk skal du ha. Takk, takk. Ja, den må jeg ha en krone for. 75 øre for den også. Det er billig. Takk her. Takk, takk. Er det penger nok? Ja, det må jeg ha 60 øre for. Nei, ingenting er som det har vært. Nei, ingenting. Hadde du ikke vært på disse veiene, så hadde du vært sparet for slik takk som det der og der. Jeg kunne ha vært sparet, ja. Reine jordskapen og galskapen, dette. Ja, det var noe mitt. Nei, før eller senere så går hele verden opp i røyk. Ja, du kan så si. Dette er denne svineriet her og alt sammen. Den karen der, den skulle en ha plukket i hunden med. Så er det fornøyd med handen? Jeg hadde tenkt at jeg skulle kjøpe meg en her. Ja, gjør det vel. Den slåmaskinen, det er vel den gildeste jeg har hatt i det hele tatt. Men jeg liker ikke den måten han kommer til meg på. Hvis jeg skal ha med en slåmaskin, så skal jeg ha en slåmaskin. Og ikke i tillegg en helt gråte annen som blir pirakket på meg. Jeg ser på disse blodtenne gardiner, sa han. Underskjørta og det der med blondene som man ser det. Kvinnfolk har blitt så fine, en får nesten ikke lov å ta i det. Nei, tror du ikke han fikk nære kjæringa mi til å kjøpe noe sånt i fjor? Det er lovet at det skal han få svi på. Ja. Nei, jeg hadde bare tenkt jeg skulle kjøpe en slåmaskin, men... Ja, den kan du trygt kjøpe, men... Men se hvordan gjør seg til for kvinnfolka. Du vet, hvis de fikk råd, så kjøpte det oss til tante, både du og jeg. Pass på når du kjøper at du får skikkelig avtale om levering. Og du må ikke betale før du har fått den. Kan ikke du hjelpe meg med handelen, Alvo? Du som har god grei på det. Ja, det skal jeg gjøre. Du, Per. Det går rykter om at det står klein te på en del gårder rundt omkring i bygda. Har du hørt noe om det, du? Ja, du vet, tiden er blitt mye trangere, og hvis den ikke har vett på å leve med måte, kan det fort gå gærlig. Du vet hvordan det gikk bort på Solberg, men da her er madammen kommandert og regjerte. Nei, byfolk på en gård, nei, det... Og særlig når de skal være ut av det finere slaget. Se på Brolstad, denne her kvinnfolk, og skal ha det så flott og fint, det er måling borte her og der, nei. Det... Ja, så du har Elling fått problemer? Ja, jeg hørte her han, for det var litt siden han hadde noe litt i huet, men han hadde sagt det at hvis han ikke ble bedre av seg snart, så kom han til å dra ut av bygda, kanskje til Amerika. Og du vet, han har nok ikke fåret så fint med skallen sin heller i det siste, og nei, det... Og denne her sønnen, det er noe ingen tak i han. Ja, så nei. Og han hørte at mora ville gifte han bort til kvinnfolk på de byen, men det var hvis ingen ville ha han. Ja, så var ikke bondedotter god nok, det var det som faen. Hva sa du? Nei, jeg mener, kjøp deg en slåmaskin, du ber. Jeg tror det kan være lurt å satse litt på jorda. Ja. Nå har vi handlet bra, mine damer, men se på denne flasken her. Det er et virkelig vidunder. Før knikket og knutt i timer, blir det skinnende redd på et øyeblikk med denne vidunderflasken. Ja, det er bare et lite avermenn. Den er da noe ildsfarlig og må ikke komme nær åpen varme. For øvrig er det et vidunder, altså. Og den er akkurat kommet på markedet, så det er introduksjonstilbud.
75 øre for en helt sånn flaske. Jeg har flere av de her. En må de prøve, tror jeg. Ja, jeg tror jammen jeg kjøper deg sånn, Eier. En bør du ta. Hold det med deg, det. Og her har jeg, Erik. Vær så god. 75 øre må jeg ha for den, ja. Ja, ja. Det blir da... Det blir 1,75 det da. Hjertelig. Takk, takk. Jaha. Ok. Lige så. Lige så. Ja, ja. Du har tjent deg gode penger nå. Ikke så verst, ikke så verst. Men dere bønder, dere står dere da også meget godt. Og vi skal ikke handle i Sjavila heller. Det er jo så det. Men, sier meg, du handler vel med slåmaskiner ennå? Slåmaskiner? Det var jo jeg som solgte den der borte i fjor. Ja, ja. Men du skjønner, han Per her borte, han ville gjerne ha kjøpt deg sånne, så han spørte om jeg ville høre med deg. Ja vel, Per skal få slåmaskin. Jeg har agentur på de der. Gode maskiner og driftsikre og robust er de. Du vil kanskje ha husrom her? Ja, det hadde vært greit det. Det har jo blitt greit å komme hit til Drangedal nå, men dere har jo fått båter i fast trafikk på Tukke. To stykker er det vel, Tjomme? Ja, ja, det er det. Turist og Tukkedøl heter det vel? Ja, ja. Og post får dere jo 3 ganger i uka, så det er jo nesten som å bo i byen, men man blir jo litt sliten når man kommer så langt ut på landet, så jeg sier takk som byen. Ja, vi skal ordne med det. Takker. Du, Anne. Du får syne denne handelsmannen opp på stabburen. Du har fått ligge på loftet der i natt. Han ligger der i natt? Ja, han får gjøre det. Ja, ja. Må handle, da, du. Ja, ja. Det var hyggelig. Det er et virkelig fornøyd med. Skal det jammen bli? Ui, ja, ja. Nei, du får komme noe som skal du se. Takk så mye, frue. Takk så mye. Senga med hår oppe her. Det er bare... Store gris! Mannsen! Det var da et helsikas fruentimmer. Og ja, hun andre, ja. Hun kan være nok lånefull og mannevond hvis hun ikke får det som hun vil. Ja, nei, her kan jeg ikke være. Jeg må reise med den faren jeg kom med. Du, Per. Du får vente litt, du da, først. Han vil vist ikke være likevel. Være? Narkomottagelse for en kramkar. Oi! Thank you.
tenkte det oppi? Nei! Pass meg kjeften din, du, da! Valgrens har stemmerett, har du ikke engang? Der kommer svigerfar. Jaså, er du ute og går? Hvem var det du var sinna på, da? Nei, jeg var ikke sinna, det var bare hun Kari og tjenestejenta di. Hun litt uforskamma. Småfolk skal ikke oppføre seg på den måten. Kari, så er den illeste tjenestejenta jeg har hatt. Det blir i godt humør bare se på henne. Ja, ja. Du er sjøl lik ennå, du, Halvor. Du var ikke akkurat da. De som lot jentene være i fred, du, nei. Jeg skal være glad jentene, veit du. Og hva det resten hun sa. Og snakke om en pengeknipe. Nei, si noe stilt, du, da. Halvor? Ja? Skulle ikke jeg og du ha en kaffe, da? Det er jo det, ja. Ja, det var nå dette giftermålet jeg kom for å snakke om, Halvor. Stian skulle få seg kvinnfolk nå. Ja, du får ta deg et krus øl så lenge, så får vi snakke. Ja da, gjerne det. Ja, ja, takk. Vær så god. Kan jeg få være? Takk, Stian. Jeg er så tung på foten, jeg er så tung til sinns.
For husbond ligg og høyrer, han slepp meg ikkje inn. Og husbond ligg og høyrer, han slepp meg ikkje inn. Nei, høner her du, Olav, han skal du ikke ha. Nei, høner her du, Olav, han skal du ikke ha. Så fridde du til Marit, så veit jeg hun sa ja. Så fridde du til Marit, så veit jeg hun sa ja. Ja, fridde jeg til Marit, og Marit hun sa ja. Ja, fridde jeg til Marit, og Marit hun sa ja. Då vet du att, då vet du att jag vart så glad. Då vet du att, då vet du att jag vart så glad. Nej, jag vet det inte nytter, för hon lovar bort. Jag vet det inte nytter, för hon lovar bort. Och jag är bara husmansgud. Det duger ikke stort, og jeg er verre husmannsgud. Det duger ikke stort. Nei, ta nå jenta og dans med nå, og bry deg ikke om dette. Så får du se at det jenta da nok selv vil velge den rette. Så får du klemme, så får du kyss, så får du se at lykka dryst ned over deg. Jeg sier deg, hvis du vil ha deg ei jente, du må ikke stå der og vente. Så.
Marit, Marit. Det gikk hvis han gjør det veldig utover, så hun hadde gjort det. Du får ta Ola, du da, og se det slik du vil ha det. Ja, det er det jeg alltid har sagt. Nå er det slutt på den gamle tida.